Hei og vel møtt til Barne-TV. Jeg lurer på om du har noe du er redd for. Jeg tror at vi alle er redd for noe, selv om det ikke er det samme vi er redd for. Du husker kanskje fra i går at Max var redd for å fortelle at han hadde gjort noe galt. Og de andre på Sesamstasjon, de er nok redd for noe, de også.